Det vi skal vise dere nå, det verdens letteste tofot. Den veier 82 gram, laget av karbonforsterket peak polymer, som verdens mest avanserte materiale. Det den som har gjort det mulig for oss å lage en tofot som ikke veier mer enn 82 gram. Takket være det materialet, så har vi fått ned vekten, slik at den ideelt egnet for fjelljakt, og kanskje da spesielt i Norge, villreinsjakt, der hvor hvert gram teller. Den fungerer som en tofotskall. Man kan ta ned benene. De forlenges. Man folder sammen. Den lett å feste på. Og det enkle med den her at den klikkes rett på et adapter. Og når den på, så kan man selvfølgelig folde ut beina. Man kan forlenge den som man skal. Klappe den sammen igjen. Og den kan være på våpenet uten å påvirke balansen på våpenet. Du merker ikke at den der. Og den går også inn i en Eberstock ryggsekk, ned i koggere på den, uten problemer, ut og inn, uten å henge fast. Og den gnager selvfølgelig heller ikke i skulderen når du går, i det hele tatt. Den laget av jegere for jegere, og da spesielt fjelljegere. Innfestingen har vi gjort slik at man ikke behøver å gjøre modifikasjoner på våpenet. Behøver ikke borre eller noen ting. Adapterne skrus rett inn i standard interfacer på våpen. Og da snakker vi om remfeste, trykknapp under forstokken, trykknapp i snuten som på Sauer, Picatinny, og vi har også spesielle adapter tilpasset stokkene til Blaser R93 og R8 på Fashionhold, hvor man bare bytter ut remfeste med adaptere. Det merker hvordan tofoten ligger langs løpet, uten at noen ting stikker ut, eller at det påvirker balansen på våpenet. Når du skal skyte, får du beina ut så raskt som dette, og du er klar til å skyte.